President, det snart 9 år siden vi ble rammet av terror, og regjeringskvartalet ble ødelagt. Representanten Moxnes snakket om gjenreisingen etter krigen. For regjeringskvartalets del det snakk om gjenreisingen etter terroren. Det på tide at vi kommer videre i arbeidet med et nytt, grønt, åpent og ikke minst trygt regjeringskvartal til glede for byen, byens innbyggere og for landet. Jeg har stor forståelse for at det mange som engasjerer seg i saken om Y-blokken. Det et bygg med mange arkitektoniske kvaliteter. Det et bygg med mange kulturminnekvaliteter. Og ikke minst så det Picassos og Nesjars kunst som vi skal ta vare på og innplassere i det nye regjeringskvartalet. Likevel så vil jeg si at det har vært en lang, det har vært en grundig og det har vært en åpen prosess, der alle de ulike hensynene har vært veid og vurdert. Og konklusjonen at Y-blokken ikke kan brukes til departementsformål av hensyn til sikkerhet. Og når representanten Moxnes snakket om å kjenne prisen på alt, men ikke verdien av noe, så la meg minne om at sikkerhet handler nettopp om å trygge de som skal jobbe i dette regjeringskvartalet. Og mange av dem jobbet også der 22. juli 2011. Så dette handler ikke om kostnader, president, det handler om sikkerhet. I innstillingen til Stortingsmelding 21, 2018-2019 om nytt regjeringskvartal uttalte en samlet komité følgende, og det altså et år siden. Terroranslaget gjorde det synlig for alle at også Norge utsatt for trusler og kan være et mål for terrorisme. Et trygt og sikkert regjeringskvartal må derfor være et hovedpremiss, og jeg understreker, hovedpremiss for utviklingen av kvartalet. Og det regjeringen helt enig i. Vi må gjenreise et regjeringskvartal som gjør at fremtidens departementsansatte og politikere kan være trygge når de går på jobb. Men det skal også være et kvartal som fungerer godt for byen, som skal være åpent, som skal være grønt, som skal være tilgjengelig samtidig. Så ble det også sagt fra representanten Moxnes at Oslo bystyret nå har vedtatt at de ønsker å sende på regjeringskvartalet på nytt. Vel, la meg minne om at bystyret i 2016 sluttet seg til det konseptet som nå valgt. Det det vi har jobbet ut fra. Konseptvalget ble tatt i 2014. Stortinget sluttet seg til i 2019. Og jeg har forståelse for det engasjementet som vi nå ser, men det må altså være slik at på et eller annet tidspunkt så må en beslutning fattes, og vi må komme videre. Og vi har kommet til det punktet nå. Rivingen av Y-blokka i gang, og et nytt kvartal skal reises. Det, president, mener jeg, håper jeg vi kan stå ved også etter denne behandlingen. Det åpnes for replikkordskifte. Ingen har tegnet seg til... Jo, da var det en som tegnet seg. Første replikant Petter Eide. Eide? Ja, president. Som jeg sa i innlegget mitt, så respekterer jeg og aksepterer selvfølgelig lovligheten i de vedtakene og den framdriften som nå. Samtidig så står vi i den litt bizarre situasjonen at Oslo Tingrett skal behandle denne saken i slutten av august. De risikerer altså å behandle en sak på et tidspunkt hvor blokka ligger nede i ruiner. Hvordan ser statsråden på akkurat den litt merkelige situasjonen? At vi inviterer tingretten, de er invitert til å ta denne behandlingen, men bygget ligger da nede. Statsråd? President? Dette jo... Det ble fremmet en begjæring om midlertidig forføyning som ble behandlet i Oslo tingrett i april, som jo nettopp hadde til hensikt å vurdere om det var slik at vi skulle vente med rivningen til hovedforhandlingen i august. Tingretten ga staten medhold på alle punkter i sin behandling av spørsmålet om rivingen skulle stoppes inntil hovedforhandlingen i august. Og det forholder vi oss til. Så mener jeg, president, at dette et spørsmål ikke om juss, men om politikk. Og vi har altså hatt denne saken oppe i regjering, i bystyret, i storting. Alle har fattet likelydende vedtak. Og da kommer det til et tidspunkt hvor seminaret med all respekt, president, må ta slutt, og gjennomføringen må starte. Og skulle vi nå gå tilbake til tegnebrettet, så går det enda mange, mange år før vi får et nytt regjeringskvartal, som vi alle var enige om at vi skulle ta tilbake etter 22. juli.
Eide? Ja, president, jeg har ikke bedt om noe nytt seminar. Jeg har utelukkende i dette forslaget bedt om at vi utsetter rivingen til tingretten har sagt sitt, og jeg oppfatter ikke at statsråden svarte på det spørsmålet. Vi risikerer altså at tingretten behandler saken om gyldigheten i rivingsvedtaket og gyldigheten i reguleringsplan, for det er det som de har til behandling, i slutten av august, på et tidspunkt når Y-blokka ligger nede, og det er nettopp den rekkefølge ulogikken som statsråden her legger opp til. Og da er mitt spørsmål, ville det ikke være mer logisk at tingretten fikk anledning til å behandle saken uten at det på forhånd var foretatt irreversible rivinger? Statsråd Astrup? President, jeg mener at jeg svarte på det spørsmålet, fordi det er nettopp derfor man fremmer begjæring om midlertidig forføyning. Det er for å stadfeste om man må vente til hovedforhandling eller ikke. Og der fikk altså staten medhold på alle punkter, og dermed så setter vi i gang med rivingen. Og selv om kostnader selvfølgelig ikke er det aller viktigste i denne saken, så vil det jo påløpe store kostnader ved å utsette. Vi skulle ha startet rivingen i fjor høst. Det ble utsatt fordi vi selvfølgelig har fulgt alle de prosedyrer som gjelder for klagebehandling. Vi har hatt saken oppe i en rettsinstans. Men jeg mener fortsatt, president, at dette er ikke et spørsmål om just, dette er et spørsmål om politikk. Å høre hjemme på denne type demokratiske arena som vi er i nå, hvor politikere da fatter vedtak, og så er det min jobb som statsråd å følge opp Stortingets vedtak. Og i denne saken så ble det fattet vedtak for mindre enn et år siden i denne sal. Neste replikant er Rune Bastholm. Bastholm. President, jeg synes det er interessant fordi statsråden på den ene siden sier at det her ikke er just, på den andre siden så er det jo nettopp just statsråden viser til når han skal forklare hvordan den prosessen her har vært redelig først og fremst. Og jeg er nok mest enig i den første delen. Dette er å snakke om politikk og den felles kulturarv. Og det er en by som folk bruker og bor i hver dag. Og her er det aktører som vi vanligvis bruker å lytte til i sånne sammenhenger som nå motsetter seg. Jeg mener at det ville vært helt åpenbart god politisk grunn, om ikke en juridisk grunn, til å utsette rivingen av Y-blokka innen tingretten har gjort sin beslutning. Hva er de politiske grunnene til at man rusher her nå de siste månedene? Statsråd Astrup. President, jeg vil protestere på at vi rusher denne saken. Her har vi holdt på i snart 9 år. Det har absolutt ikke vært noe rush. Det har vært grundige utredninger, det har vært høringer, det har vært innspillsmøter, det har vært debatter. Konseptvalget ble truffet i 2014. Vi hadde, da konseptvalgutredningen kom, så ble det anbefalt at både Høyblokken og Y-blokken skulle rives. Et kulturminnefaglig kompromiss, så å si, var at Høyblokken skulle stå, men Y-blokken dessverre måtte rives, fordi det ikke er mulig å bruke den til departementsbygg. Den gang uttalte Riksantikvar Jørn Holme at han hadde forståelse for at sikkerheten måtte vektlegges i den saken, og det viktigste var å bevare Høyblokken. Så jeg er enig i at dette kvartalet må fungere godt for byen, som jeg oppfatter at representanten Bastholm er opptatt av. Og jeg mener at Y-blokken har mange gode kvaliteter som jeg forstår at folk ønsker å bevare. Men byplanmessig har den aldri fungert spesielt godt. Nå blir det en grønn akse helt nett i Torgata Bad. Det blir bra, det blir en park, det blir et åpent og tilgjengelig kvartal, men det blir også et trygt kvartal for de som skal jobbe der, og det kan vi heller ikke se bort fra den saken.